Frode og Stein Erik, hvordan var det å vinne denne prisen? Det er jo en stor ære å bli nominert til dette her, og det å bli anerkjent på den måten her, det gir oss det her lille ekstra som gjør at vi har lyst til å kjøre 20 nye år. Kjempestort. Så nå blir det 1500 timer i år igjen? Ja, nå rundt der. Det er faktisk ikke så langt unna, så det stemmer ganske bra. Nei, altså jeg stortrives i redningsselskapet. Og som Frode sier at 20 år går nok lett videre etter denne prisen her. Denne setter jeg veldig høyt, det gjør jeg. Ble dere overrasket da begge finalistene vant? Det er en hard konkurranse å spille opp mot de fra Bergen som har vært så mye i media opp mot den hendelsen der, og all ære til det. Så vi trodde nok at vi skulle bli de runner-upa, og det hadde vi også satt umåtelig pris på, for anerkjennelsen er uansett kjempestor. Men når du da kommer opp på scenen sammen med de hyggelige folka der, så er det ufattelig stort, og den prisen her, jeg var ikke klar over hvor stor den var før jeg fikk den i handa og så utover publikum der, og det er et av de store øyeblikkene. Jeg gifta meg for litt over et år siden, og dette her kommer veldig tett opp under akkurat den hendelsen. Har dere rukket og ringt hjem? Jeg har fått klar beskjed at hun skulle vite det, for jeg har hatt den samme kjæringa i over 20 år. Hun har hatt mange tunge stunder, mange irriterende stunder, for jeg sier at jeg har vakt, og sorry, jeg må reise. Så hun var veldig, altså hun var mer spent enn meg, for å si det på den måten, for hun håpet at jeg skulle få en liten pris i dag. Så bra, gratulerer begge to, og tusen takk. Tusen takk.